I underveisfasen arbeider elevene med lovteksten. Vi ser nå klipp fra filmen og ber dere beskrive det arbeidet elevene gjør trinn for trinn. Dere har fått et ark foran dere, som det står forskrift om systematisk helse, miljø og sikkerhetsforhold I virksomheter. Det internkontrollforskriften. Den kommer ut fra arbeidsmiljøloven. Arbeidsmiljøloven regulerer forhold mellom arbeidsgiver og arbeidstakere. Hvis dere ser på teksten nå, det noe som framhever seg, så kan hjelpe oss å finne fram I denne teksten? Paragraf. Ja, paragraf. Han delt opp I paragrafer. Så hvis dere ser, så det et spesielt tegn som betyr paragraf, og så det 1, 2, 3, 4 og så videre ned gjennom. Hva formålet med internkontroll? Hvis dere ser tilbake til teksten igjen, hvor finner dere formålet med denne internkontrollforskriften? Finner I paragraf 1. Paragraf 1, ja. Ulike tekster og ulike formål krever ulike lesestrategier. Og målet med lesingen må være klart på forhånd. Deltakerne arbeider her med en lang og krevende tekst med mye informasjon. Og målet å finne fram helt spesifikke steder I teksten som de skal konsentrere seg om. Ved å bruke lesestrategier som søkelesing, nærlesing og ulike notatteknikker, får deltakerne verktøy til å mestre teksten. I yrkeslivet vil det komme situasjoner hvor man må ta seg fram I tilsvarende tekster, både lovtekster, manualer og bruksanvisninger. Her ser vi eksempel på søkelesing. Nå orienterer deltakerne seg I teksten for å finne fram til de aktuelle begrepene, og leser om disse. Det de finner, noterer de I trekolonnenotatet. Lærer som fagperson må være tett på deltakerne og veilede I arbeidet med en så krevende tekst, slik at deltakerne lykkes og opplever mestring.